Nytt nummer av Vinduet. Gyldendals tidsskrift for litteratur. Det begynner jo å bli en stund siden. Der er nå omtrent ingen forfattere som skriver i Gyldendal. Bidragsytere er i hovedsak akademikere. Det er altså blitt et tidsskrift for universitetsansatte. På like linje med Samtiden, Syn og Sein, Agora og Prosopopeia. Vinduet føyer seg nå inn i en lang rekke av tidsskrifter som da er for akademikere. Litt trist. Dette handler om virkelighetslitteratur, annonsert i Morgenbladet av redaktør Preben Jordal, som skriver her en interessant lesning av Geir Gulliksen, og spesielt en parentes hos Gulliksen som han henger opp i seg, som han henger seg opp i, og hvor han gjør en glimrende lesning i forhold til dette med virkelighetslitteratur. Parentesen: hvorfor står plutselig kjærligheten, eller hva det var, i parentes? Lurer han virkelig på om det var kjærlighet? Håner han henne? Selv han ser han ikke hvordan han fremstår. Godt poeng. Jordan har selv en like interessant setning som den parentesen i sin avslutning i samme artikkel. Nei, dette handler ikke om forfatterforakt. Det handler om ansvarliggjøring av det som av egen drift, av den som av egen drift velger å skrive. Det er på tide å bli voksne. Og jeg som forfatterne som skriver virkelighetslitteratur er ikke voksne. Vigdis Hjorth er ikke voksen, og Karl Ove Knausgård er ikke voksen, og Thomas Espedal er ikke voksen. Og det skal vi få høre fra en mann som fremdeles er i puberteten, og som har brukt de siste 10 år på å være pubertal og proteste overfor forfattere og slaktet og vært en kritiker. Så kommer den interessante setningen på samme måten som parentesen til Gulliksen. Nei, dette handler ikke om forfatterforakt. Og hvorfor skriver Preben Jordal akkurat det? Jo, fordi at det er akkurat det det handler om. Det handler om forfatterforakt. Og hele Vinduet er et eksempel på akkurat den nevnte forfatterforakten. Plutselig leser han et av de dårligste stykker litteratur som noen gang må ha vært publisert i Vinduet, om det nylitterære bemerkninger til en kommende trend av Finn Juncker. Hvor Finn Juncker blant annet skriver: i postlitterære antifiksjoner står noe helt annet på spill. Her er fiksjonsverdien så lav at da jeg googlet Espedal og Silje 25. september, fikk jeg opp som øverste treff en artikkel i Dagbladet med titel «Anmeldelse. Silje Ånes Faglund har skrevet sin versjon av forholdet til Thomas Espedal». Bevæpnet med denne informasjonen var det lett å finne hennes adresse og telefonnummer. Jeg kan ringe til Silje. Det er med Finn Juncker. Så fint. Kan ikke du ringe til Silje og så si, hva skal du si? Hei, det er Finn Juncker, jeg sitter her og... Akkurat. Nå var det for øvrig Are Lindeberg som kalte Finn Juncker for Finn Runker. Og det ser ikke ut som at Finn Juncker har glemt. Fordi at plutselig så klarer han å koble Lindeberg inn i sin artikkel om virkelighetslitteratur. Til det postlitterære feltet hører også Are Lindebergs Far og barn i Moderlandet fra 1997, som ved sin uthenging av mor etter en opprivende barnefordelingssak var sin tids hevn på henne. Stikkord også hevn. Plutselig er disse her litteraturkritikerne blitt det som Harald Bloom kaller den hevngjerriges skole. Noe så det drektig og sladdaktig som mange av de artiklene ville aldri en forfatter, skjønner en forfatter, klare å finne på. Så er det også utrolig interessant at herrene Frode Helmich Pedersen og Preben Jordal og Finn Juncker er blitt moralister, eller nymoralister, eller nymoralister. For å kunne angripe litteraturen som de skriver om, så er de altså nødt til å etablere en moral. Som om de har glemt allerede det første nummeret de utgav om Nietzsche, kunne Nietzsche blant annet i moralsk analogi gjøre oppmerksom på at moral er noe de svake bruker for å kunne beherske de svake. Og nå er det den svake litteraturkritikken som via plutselig en nymoralisme,
Altså, tenk til Frode Helmich Pedersen, Preben Jorda og Finn Junker som moralister. Det er omtrent som en ulveflokk som står der oppe, og så når de ser utover dal, så sier den ene ulven med Frode Helmich Pedersens stemme: gutta, la oss ta litt hensyn til lammene.